Jeg vil fortelle bakgrunnen for denne avisa her aller først. Om at ikke andre enn du hører det, så er det helt ok. Det er det god. Formiddagen søndag den 4. juni satt jeg i leiligheten min oppe i Kirkegata. Over fjernsynsskjermen så rullet det et bilde av en jente som sto framfor en tanks på Tiananmen, den himmelske fredsplass i Beijing. Jenta heter Chai Ling. Jeg satt og forberedte meg også til en revy som skulle framføres på Mølla samme kvelden. Jeg tenkte, denne her hendingen kan ikke gå forbi ukommentert. Sett meg ned, prøvde å lage en sang ut av dette her, og det ble da Chai Ling. Samme kvelden så ble den framført. Jeg var veldig fokusert på teksten fordi den var fersk, men jeg klarte å løfte blikket. Et lite øyeblikk så rett inn i to ansikt, to tårevåte ansikt. Det var en Gunnar Mjåland, og det var en Jarle. Jeg har aldri sett vakrere ansikt før. Dine her, Jarle, er til deg. Monitor. Midt på en verdensarena, så spinkel i sammenbitt ro, står hun med blikket løfta mot det som vil komme nå. Med lammelt men rungande stemme ropa hun ut sin beskjed. Stå sammen, kamerata, vi skal ikke bli tvinga i kne. Så runga internasjonal, de syng den igjen og igjen. Et våpen mot fascistisk terror, men sangen den stilna hen. Chai Ling, Chai Ling, hva har jeg gjort med deg? Chai Ling, Chai Ling, du ville ha rett for å fri, men bøtlene drap ned for fotet og skapte uhelbredelige sår. Og du var deira fiende, ei jente på 23 år. Dei kom og drap og voldtok millioners rettferdighetskrav med hengs og blodfarga batonger. Var kjennan menn ei masse grav, så den lange marsjen vart stoppa i Kinas Shanghai og Beijing. Av terrorns hjernes ansikter, Li Peng og Deng Xiaoping. Og ennå kan vi høre ropa fra en 4. juni nattsby, men ropa vil fortsatt runge fra millioner på ny og på ny. Tjena menn, den himmelske fredens plass. Tjena menn, dei har gjort det til djevelens palass. Men håpet kan ingen drepe,
Varför kan jag aldrig dö? Och från en blodstänkte plats spillde spire ett kuelig frö. För hoppet kan ingen dräpa. Hoppet kan jag aldrig dö. Och från en blodstänkte plats vill du spira ett kuvelig frö. Den är till dig, Jalle.